God morgen. Det er søndag, og det er Au. Det er siste dagen i London. Magen min er fortsatt ikke bra. Og jeg har vel funnet ut det at jeg bør ta meg en tur til legen på mandag, fordi at jeg tror ikke det her har noe med brokk å gjøre. Fordi hver gang jeg spiser, så får jeg sånne skikkelig vonde tak. Det er i hvert fall det jeg kom frem til i går, at det var etter jeg spiste, så jeg skal se hvordan det går i dag. Hva kan det være, hvis jeg kan spørre? Jeg vet ikke. Men magen min er skikkelig hard også. Det er liksom sånn, fordi at det er så mye overflødig hud og sånn, så pleier den å være skikkelig squishy. Og nå er den ikke det lenger. Men det er sånn som jeg hadde, vet du, den gangen som jeg hadde vondt når vi gikk her. Ja. Da var magen min sånn kjempehard. Ja. Men hvem vet hva det kan være? Det er greit å ta en tur til legen og bare høre. Med tanke på at de har gjort ting oppi der, så er det greit å forsikre seg om at ikke det er noe galt. Men jeg skal også sjekke det, for jeg kan ikke gå en hel dag uten å spise. Så jeg må jo spise underveis i dag, så får jeg se om det er noe sammenheng. For det kan bare være at jeg har er inne i en vond periode med brokken nå. Og det er for så vidt greit, det. Jeg er vant til det. Men vi får se. Så, oi. Nå skal vi gå og sjekke ut. Jeg tror vi er litt sent ute. Men det er ikke noe ulikt oss. Det er pingvinen og selskapet på vei til Hyde Park. Pingvinen og? Selskapet? Hva trodde du jeg sa? Nei. Ja, men vi skal jo det da, vet du. Her er det noen som spiller fotball. Fader, folk sliter, ass. Ja, søndag jo. Må ikke noe annet gjøre. Nei, det er helt tydelig. Så vi skal opp i. Helvetes julen. Guro skal nå ha meg opp i et pariserhjul, som dere ser der borte. Guro skal ikke ha deg opp i noe som helst, du velger helt selv. Ja, litt press, nei da. Det er ikke det, men... Ja, vi får se. Jeg må se vognene nærme først. Ja. Jeg tror de er laget av papir, egentlig. Åh, morsomt nå! Nei, men altså, jeg må se på vognene før jeg kan si om jeg blir med opp. Det er hver eneste karusel. Skal du se? På endene? Ja! Ender er kroppet. Beste venner! Og karuseller jeg absolutt ikke skal ta. Hæ? Ikke bare kul når det er med dette. Ta noe spilt i den også. Ja. Det som er det du får her. Jep. Det lager det i år, men det lager det. Det er kanskje det er dumt å lage det i år, da, med tanke på nå er det så liten tid igjen, men ja. Før neste år. Før neste år så er det mulig at jeg lager... Oi, se her da. Her finner vi pappa mens vi tar pariserhjulet. What? Da er vi på pariserhjulet. Jeg har fått med Pia, og det her kommer til å bli skithøyt. De spiller kanskje musikk i vognene, så jeg er ikke sikker jeg får vlogget så mye mer lyd. Men da viser vi det hvordan det ser ut i hvert fall. Pia er nervøs allerede. Hvordan går det, Pia? Du ser veldig, oh my God. Du ser veldig avslippet ut. Du skal ha det. Oi, han må sitte.
sitter der nede. Celebrating its 10th anniversary this year, Winter Wonderland once der. Again brings the festive magic to the stunning surroundings. Oh my god, see it! Royal Parks in London, Hyde Park is a long and fast-paced history. Yeah, first. The land belongs to monks and is home to roaming deer, boar and wild bulls. You know what, we stop off! Fordi at folk skal komme på! Mamma! Selvfølgelig så skal jeg begynne å vlogge akkurat i det vi... det er musikk, så jeg får ta korte vlogg-oppdateringer, men herregud, vi er på toppen! Det er dagens skurk som har fått meg opp i denne greiene her! Altså... Nei, i hvert fall heldigvis på vei ned, tror jeg, men vi driver å gå frem og tilbake. Jeg skjønner ikke hvorfor de skal ta meg tilbake. Vi har jo nettopp kommet over. Har du filmet noe av utsiktene? Ja. Ja, men det er fint. Vi er på vei ned. Takk for å gå for det. Vi får en utsikt. Nei. Jeg synes du har vært kjempeflink, ja. Selvfølgelig så skulle vi jo ta to runder, for at en runde er for pyser. Hva gjør man da når det sitter en pyse og en ikke-pyse i vogna? Men nå er det ikke noe musikk, så derfor tenkte jeg at jeg skulle benytte sjansen til å snakke litt. Det som er, vi har betalt 8 pund hver, altså 88 kroner for å gå med her, så hvis de skulle bare kjørt en runde, så hadde det sikkert blitt litt lite med tanke på hvor mye du har brukt for å komme opp hit. Ja. Men jeg synes det er verdt det, vi har sett masse, og det har vært skikkelig kult. Grått. Litt til. De vil egentlig bare presse den innover, men nå blir det feil fall. Ja. Så nå nærmer vi oss nede. Jeg håper og tror at ikke det er tre runder. Så vi går for det. Det er ikke noe annet karuseller jeg skal ta her i hvert fall, men jeg tror ikke det er noe annet Guru kunne tenkt seg å ta heller. Det er det. Men jeg vet ikke om jeg skal gjøre det. Nei. Så nå går pappa fra platten sin, så nå regner han vel med at vi er klare snart. For vi har hatt koll på pappa. Pappa sitter på ølområdet. Så ja, nå stopper vi, så det betyr at... Hva var det? Guru, hva var det? Ja, det går ikke. Og så hvorfor skal han bruke sånn? Guru, hvorfor skal han... Nå begynner han å gå opp igjen. Hvorfor skal han bruke sånn? Nå slipper han av folk. Hvorfor begynte vi å bruke mer da, da? Fordi sikkert fordi han stopper, så blir det litt slung i vogna. Mareritt er det her, mareritt! Den pisse og vei kunne jeg ikke tenke meg å ta, egentlig. Kunne du tenke deg å ta den? Nei. Nå har jeg mistet pappa. Nei, han står der. Fryser du veldig? Altså, jeg fryser nok. Jeg synes det begynner å regne nå, jeg. Han som kommer her, vi dykter da. Jeg føler det er en forklaring der vi har gått glipp av. Nå må det jo ha vært. Guru, prøva! Nei, nei! Du rekker seg bra!
av de fem pundene. Og det snabba. Ikke skydd folk av. Ikke skydd mannen. Kakao med kve. Den skal vi ut. Du skal ta den også. Titten opp, vi skal ikke. Skal du ha? Godt. Ja, en gang. Guru måtte få varmen i seg. Ja. Eller inngangen, og vi ser på sjokoladen og grupp. Er det sjokolade? Ja. Det er ikke sunt å lage sånn av sjokolade, så vi ikke spiser ut. Gud, så på de koppene der i drømmebilen min! Ja. Kan vi se? Ja. Moro. Pappa driver og tar en hel haug med bilder. Mens jeg og Guru bare går. Vi har drikket kakao da. Thank you.
er vi kommet hjem. Det ble ikke så mye filming på flyplassen og sånn, for jeg har hatt veldig, veldig vondt i dag. Verre enn i går. Men vi har nå nettopp kommet hjem fra legevakta, og det var ikke noe akutt. Men jeg måtte fastlegen min i morgen, for det er noe tarmrelatert, eller hva du sa for noe. Så i dag har vært en hard dag, for å si det sånn. Men jeg håper at jeg kan få noe svar i morgen hos legen. Sånn at jeg får vite hva dette er for noe, for det er ikke noe behagelig å gå og ha det sånn, hvis ikke det er noen som kan gjøres for det. Så nå skal jeg sove noen timer, og så er det opp i morgen tidlig, og så ringer legen og håper at de får meg en ganske kjapt i løpet av dagen. Så, men vi har hatt en kjempefin tur, selv om det har vært noen dager nå hvor ikke jeg har vært helt meg selv. Så har vi hatt en kjempefin tur, og vi har fått sett det vi hadde lyst til å se, og vi har fått kjøpt det vi hadde lyst til å kjøpe. Og ja, i morgen så må vi også feie utearealet vårt, for det hang det lapp på døra vårt på, om at de ønsket at vi feia og rydda ute hos oss. Så det skal vi prøve å få til. Jeg vet ikke helt. Jo, vi må bare få lagt bort den puta og feia alt av løv og sånn. Ja. Men det går. Det får vi til. Så ja. Da ses vi i morgen. Morgen er en ny dag. Og så takk for at dere så på i dag. Natta.